Nå skal vi snakke om hummer. Her har vi delt renset hummer. Vi har rensede haler, og vi har haler med skall. Disse produktene de er jevn i størrelsen, som gir en forutsigbar og god kjøkkenøkonomi. De kommer singelfryst, så man tar ut det man trenger, og på den måten har man minimalt med svinn.